Velkommen til en episode. Sjekk alle kommentarene jeg har fått. Denne var fra Tarjei. Sjekk ut Instagram-brukeren. Shoutout til han. Shoutout til Isak Alexander. Og finner vi han her oppe en plass. Der har vi han, Isak Alexander. Shoutout. Jeg skal spille litt FIFA i dag. Jeg vil nettopp å rekorde en hel FIFA-kamp. Så skruer jeg selvfølgelig opp. Ikke sant, ikke Isak? Uff, jeg har Isak med på Skype. Jeg gidder å skru det opp. Jeg filmer nesten en hel episode. Jeg filmer en hel episode av FIFA-kamp. Snart blir det en ny FIFA-kamp. Det blir ukens lag. Det blir litt lettere for meg. Jeg har et 20-gående lag. Skal sjekke om vi kan åpne en pakke. En bronsepakke, da. Yes! Jeg kan åpne en sånn der. Ok. 1, 2, 3, hashtag YOLO. Wish me luck, Isak. Wish me luck. Ja. Det suger bare! Det er ikke kun for en spansken. Ja, jeg forstår! Så uflaks! Send til klubben... Ok, skriv i kommentarfeltet. Hva kan jeg gjøre med den skiten her jeg får i pakka? Jeg har så uflaks i pakka at det går ikke an! Resten bare hurtig selve. 90 kroner. Det går! Ok, skal vi ta en, kanskje en annen kamp i stedet, så får kompisen min, Tarjei, hva skjer med, blir pinedøv av å tap. Jeg er ganske sikker på at jeg tap den her. For, som jeg sa, så rekorder jo en hel kamp før dette, og... Så var jeg så dum og greid å skru det opp med å skru av kameraet med et uheld. Jeg greid å skru det opp. Men vi sier at det var Isaks feil litt grann også. Så vi filmer litt av kommentarene jeg har fått på et bilde på Instagram. Og da ble liksom... Jeg trakk på bort... Jeg tror det er bedre lag enn en gang. Please. Yes. Han har 44 i kjemi, men hvordan er det så god vurdering? Hvordan er det så god? Hæ? Sikkert han høyere enn det. Han har 50 rater. Alle har 50 rater. Ja da, ja da. Nei, hva? Vi hører, nei, kan du vinne FIFA-kampen? Ja da. Ok, let's do this shit. Hvordan tror jeg var det du fikk på Instagram? Hva? Hvordan tror jeg han tar det? Ja. Han rage-quitta, han var dun der. Ok, men hva jeg fikk på han tar det? Jeg fikk filmer, og så skrev jeg ja, så skrev han, hør det, jeg vet ikke hvordan du hører meg, så skriver han, kan du vinne FIFA-kampen? Har du sagt ifra at jeg filmer? Ja. Ok. Ja, jeg startet en ny skrev. Jeg startet ny. Jeg filmer nå, ikke sant, Jøp, så vi får gå opp. Altså... Pack åpner han. Jeg vet ikke, han ser noe. Åpner pack, så ja, da... Pack åpner han.
litt dumt da, at han spiller på PlayStation 4, og jeg spiller på PlayStation, nei, på Xbox. Det er jo ganske dumt. Men jeg har Legends, men jeg har ingen på laget mitt. De som ikke kjenner meg så godt, det norske yndlingslaget mitt, det er Vålerenga, det er verdens beste lag, det kan jeg innrømme en gang. Men jeg synes du ikke er godt fan. Nei. Det kom sikkert som en sjokk for deg, da. Nei, men jeg er ikke Odd-fan. Det er sånn seriøst. Jeg er Vålerenga-fan. Ja. Vålerenga og Østlandet er liksom min mest store hjerte. Og Østlandet og Nord-Norge. Skjønner du? Altså, det er ikke på hodet glemt. Nei, fy flike. Nei, de er så dårlige. Og så mener jeg med det. De har bare negre. Så, da vet du det. I dag. Ja. Vent, sa han at han... Han spør om jeg kan vinne FIFA-kampen. Jeg spiller jo ikke direkte. Ja. Er du inne og ser på Instagramene? Ja. Ja? Nei. Men du, har du funnet deg da? Nei. Åh! Spør om ordet. Spør du mor din om jeg sa den? Ja. Jeg får ringe bare antall, ja. That's just who I am. That's just who I am. That's just. Men grunnen til at Isak egentlig snakket med meg, det er jo sånn at han vann i konkurransen med LMD. Lev med det, rett og slett. Der kommer en ny, og den skal... Den kan dere ikke skrive i kommentar for hele tiden. Men den... Den... jeg sier ikke den, jeg skal legge den ut. Og da kan dere vinne enda mye, det. Enda... Skru de shit, jeg spiller ikke. Hvis at du får ta på kampen. Han har... Team of the season, team of the season, team of the season, record breaker. Vet du hva? Skru det shit! Jeg stekk! Ha det! Ha det, Isak! Ha det bra! Team of the season! Slik, ok. Mann du opp med meg! Kom on! Bli mann! Ok, bli mann! Be a man, liksom! Listen! Be a man! Kan du starte en kampen her? Kom on! Start kampen! Klovorski! Jeg er fra Pakistan da. Du er en spiller som er fra Pakistan. Bam! Bam! Og så, dette er bare varming. Jeg varmer bare opp. Se! Han bommer! Det er kallet som varm opp. Liksom. Do this thing and warm up. I'm gangsta! I'm gangsta. Damn girl, I'm gangsta. Hey, bad boy. Ser ikke jeg, du... Isak, jeg ser på meg selv som en bad boy. Det er ikke kødd. Jeg ser på meg selv som en bad boy. Jeg vet ikke at det er litt egoistisk, men jeg ser på meg selv som en bad boy. Hva med det, Isak? Isak? Hallo? Isak? What? Ok. Da skal jeg gjøre en ting. Så blir det ikke helt opp skrevet. Let me show you what the... Boom! A bomb! A little bomb! A little...
bomb there, a little bomb. Okay, so that's it. Min profil, jeg heter Emil, og That's just who I am. Jeg snakker ikke med noen på Skype nå, sorry for det. I just want to take it smooth. Okay. Å nei, han skåret! Nei, det var egentlig en bom. Det var en bom. Frispark, og sjekk det også med frispark her. But just who I am, og se, det er planlagt. Helt planlagt, og planlagt, og så planlagt. Helt planlagt og bom, og så planlagt. Ja, ser du, så er det dette planlagt. Dette er helt planlagt. Planlagt, slapp av. Jeg har alt planlagt. Alt er planlagt. Ok, alt er planlagt. Come on, let's do this shit. Let's do this. That's just who I am. Ok, vet du hva? Jeg tror jeg skal ende inn episoden her før nå. Vent et lite sekund. Ok. Husk, det er shoutout til Isak Alexander, Isak understrekk 00 på Instagram, og shoutout til Tarjei Benson, altså Tarjei understrekk 2000 på Instagram. Håper dere likte denne episoden her. Husk å abonner hvis dere har likt, eller... Jeg skal trykke like hvis dere har likt, og abonner hvis dere ikke har gjort det. Og så ser jeg det i den neste videoen. Ha det bra!